Hallo, folkens. God morgen. Klokken er 2:30. Jeg er blitt skikkelig syk. Så jeg skal gå og legge meg, så ses vi etterpå. Henning, du ble syk. Seriøst? Det var jo dumt. Nå skal vi ta om vloggen. Nå sitter vi her med 24-timers stream, og det er god stemning. Vi klarte nettopp å... det er litt trangt her. Jeg må bare komme meg på plass. Hei! Her er Emba, Adventure og Iver. Henning skulle egentlig komme hit, men han ble syk da, så... Ja, da måtte jeg ta over den driten her da. Ja, ja. Nå skal jeg vise dere en ting. Marcelo, ass! Sykt! Ja! Ok, alle må skrive hei Henning sin vlogg. God bedring, Henning! Skriv det. Står jeg alltid på først. Ripp Henning. Ja, jeg kan sitte her og zoome, for jeg er lat. Nei, faen, Henning! Hva er det faen, Henning? Emma? God bedring, Henning! Hei! Hei, Henning! Hei, YouTube! Henning-vlogg! Henning-ripp! God bedring, Henning! Hei, Henning-song-vlogg! Hello! Vloggen! Nå er klokka 16:45. Vi alle er sånn dryslytende. Jeg er faktisk ikke så sliten. Eller, ok, vi to da, er slitne. Det er fordi jeg har noe å gjøre. Og det er sånn 10 som ser på. Det er sykt, egentlig. Ja, det er faktisk ganske sykt at det er 10 sykt ja. Som ser på. Og nå er klokka om hjernen. 16:45. 17 ser på? What? Ja, 17? Folk ja. Dere våkner klokka 5, da er de ikke normale. Ja, men det er sikkert folk som har satt på alarm for å se på streamen. Jeg vet ikke hvor mye vlog-content vi får, men ja, beklager hvis vloggen til Henning blir kort, da. Vet ikke om det er bra at jeg er lys våken når jeg ikke har sovet på et døgn. Det er dritbra. Vi er ferdig for det. Men jo, da sitter... Det er god sending. Og så, forresten, jeg må vise deg en ting. Se her! Det er faktisk helt sjukt å shout out the dosified. 1000 kroner! Her ser jeg over til det, Emil. Jeg vet ikke. Ja, Inga Sofia også, hun... Ja! Hun er jo på toppen av nettur. Ja, men hun har fått nok shoutout av Henning. Og forresten, siden vi fortsatt har dere her da, så vil jeg bare gi en stor shoutout også til Shoppes, som er da min og Ivers nyoppstartede bedrift. Her har vi t-skjorta. Ja, den er kul. Det er veldig godt stoff. Og alt sånn. Det er da kvalitet. Og så kan du gå inn på shoppes.no. I beskrivelsen, Henning, ja. Så kan dere gå inn der, så kan dere kjøpe t-skjorte hvis dere ønsker det. Men yes, nå tror jeg kanskje jeg har fått nok content for Henning. Jeg vet ikke. Vi kan si... Inga og Sofie. Ja! Hei. Skal vi inne? Ja, ja. Skriv hei. Ha det, YouTube. Hei, vloggen! Kan noen donere, for det er jævlig bra vlogg-content? Inga! Bip, bip! Fuck, ha det! Bip, bip, bæsj meg, bip! Ha det, snakkes! Ja, ja, ha det! Det var jævlig! Faen, det er fordi vi så på minus, da! Nå er klokka 6, men jeg har fulgt for den fjerde, la oss si. Tynt å ta en tur ut, bare for å få litt luft. Så, ja, nå skal jeg snart avslutte omloggen her, så det var sånn klipp og trening. Yo, da er vi sånn veldig langt inn i livestreamen. Med veldig langt, så mener jeg liksom, type, vi har 8 minutter igjen. Vil dere bli med på festen? Kjør. 3, 2, 1! Oi! Yey! Ja! Fugt opp, man! Det var riktig greit. 24. 24 til. Nei, det er jævlig rart. 24 til. Så jævlig feil. Emil. Emil. Det var sånn 3, 2, 1, og jeg bare... Jeg tok det opp også, Emil. Hva da? Streamen. Nei, folk kommenterte, ja, grattis. Ok, så vi ser... Åh, shit!
La oss sette over til Henning og se hvordan det er der. Oi. Klokken er nå 2:50, og det er sånn 23 timer siden jeg tok opp kamera. Og jeg har sovet sånn 20 av de timene. Nei, jeg har sovet til 20 timer av de. Uansett. Jeg er sinnssykt sliten. Jeg er fortsatt syk. Jeg har influensa-typen, og jeg har tatt noen Paracetti for at jeg skulle kunne klare å snakke med dere her nå. Det er skikkelig kjipt å bli syk når hele YouTube-kanalen din går ut på at du skal vise dagen din. Når egentlig jeg sov ikke hele i går, så jeg fikk på en måte ikke lagd det contentet som jeg skulle sikkert få lagd for dere, og det beklager jeg. Men jeg er som alle andre, jeg er et menneske, og jeg blir syk jeg også. Så jeg håper dere skjønner det, og håper dere forstår det, og så er jeg takknemlig for at gutta kunne blogge litt for meg. Og jeg håper dere også synes det var hyggelig. Ellers så håper jeg at neste vlog blir litt bedre. Jeg skal også snakke litt mer om samarbeidet mitt med Warner og roadtrippen som skal skje nå på lørdag. Snakke om det i vloggen som kommer ut i morgen, så har jeg oppdatert det litt. Men uansett, beklager for at den vloggen har kommet sent. Jeg digger dere alle. Det er den mest fantastiske serien i hele verden. Vi ses igjen i morgen, folkens. High five.